God ettermiddag alle sammen. Vi skal i dag ta for oss et tema som kommer til å berøre alle i Norge i månedene og kanskje årene som kommer, nemlig vår håndtering av flyktningesituasjonen som følge av krigen i Ukraina. Den har nå vart i over en måned, og vi ser at opp til 10 millioner mennesker er på flukt, de fleste internt i Ukraina. Men 3,6 millioner anslår FN er nå på flukt ut av landet. Det er en flyktningestrøm vi ikke har sett siden den andre verdenskrigen. I går var jeg på NATOs toppmøte i Brussel og møtte kolleger. Og dette er jo en situasjon som nå påvirker alle land, som vi alle må forholde oss til. Og det treffer oss på ulikt vis. Men det som er likt er at det er altså mennesker som ganske akutt er kastet ut i nød. De fleste er kvinner og barn. Menn er igjen i Ukraina i den krigen som er. Romania har tatt imot rundt en halv million flyktninger. Romania har lang grense til Ukraina. Polen har oppunder 2 millioner. Og Tyskland, som ligger da litt lenger unna, passerer nå 200-300 000. Det betyr at vi står overfor en stor europeisk felles utfordring som vi ikke kan vende ryggen til, og det vil vi heller ikke. Vi settes på en historisk prøve. Jeg er takknemlig for og rørt over å se hvordan nordmenn og norske kommuner har svart på det vi nå får gjennom TV-skjermen og mediene, den katastrofen dette er. Vi vil stille opp, og vi vil ta vår del av ansvaret. Det har vi sagt fra dag 1. På tirsdag var jeg i Moss, som jo er en by, en kommune i Norge, på størrelse med en god del andre, har erfaring med å ha tatt imot flyktninger før. De forbereder seg nå til det de skal ta imot. De har fått en anmodning, de har tatt i formannskapet, de gjør sine forberedelser. Kommunen, privatpersoner, frivilligheten, NAV, etater, alt som er rundt et velfungerende samfunn, forbereder seg. Og det var en nyttig gjennomgang som viser og overbeviser meg om at dette kan vi klare. Vi har svar på en god del, men det er også mye vi ikke har svar på, og som vi må finne ut sammen på veien vi nå skal gå. Vi har anmodet kommunene å ta imot og bosette 7 ganger fler enn det vi vanligvis bosetter i løpet av et år. Det er om lag 5 000 som er det vanlige i løpet av et år. Nå har vi altså sagt 35 000, 30 000 fra Ukraina, pluss 5 000 utenfor det regnestykket. Det er altså en formidabel oppgave å skulle omstille seg litt inn i året på 7-gangeren. Og dette er ikke nødvendigvis sluttstreken. Det er ingen som har vedtatt hva det tallet kommer til å bli. Så vi må ha altså stor grad av fleksibilitet og gjennomføringskraft. I dag har jeg sammen med arbeids- og inkluderingsministeren og justis- og beredskapsministeren hatt møte med alle landets ordførere. Vi har lyttet og formidlet til hva vi legger opp til fra statens side. Regjeringen har lange møter om dette nå for å gå gjennom hele regelverket, bevilgningsopplegget, hvordan vi skal ruste oss for å gjøre denne jobben, og det er det vi vil fortelle litt om nå. Norge har altså gitt kollektiv beskyttelse til ukrainske flyktninger. Det vil si at de som kommer fra Ukraina, de får opphold i Norge, blir ikke behandlet en for en for en, slik det er vanlig med asylsøknader. Det betyr også, når det er midlertidig, at opplegget er at de skal reise hjem til sitt eget land, til Ukraina, når det er mulig, og at det dermed er usikkert hvor lenge de vil bli i Norge. Men det følger jo av den tragedien krig er. Vi vet ikke hvor lenge den varer. Vi vet ikke hvordan det kommer til å se ut i Ukraina når krigen eventuelt er over, eller hva som er sluttstreken for oppholdet i Norge. Og det som da er klart, og som jeg vil slå veldig tydelig fast, selv om vi her må improvisere en god del, de skal ha det trygt å bli inkludert i vårt fellesskap mens de er her. Hva betyr det? La meg nevne 3 nøkkelpunkter. Barn skal kunne gå på skole og i barnehage, leke med andre barn, lære og utvikle seg. Punkt 2. Studenter skal kunne fortsette studier så langt det er mulig på norske læresteder i tiden som kommer. Og voksne skal raskest mulig ut i arbeid og aktivitet i samfunnet. Det kommer til å bli krevende, alle de 3 delene, men det er ikke noe alternativ til det. Vi kan ikke si at barn ikke skal ha et fullverdig liv i Norge. Det blir mye fleksibilitet, men vi må være tydelige på hva som er målet.
dit vi skal, men det gjør seg ikke av seg selv, og det er ikke rett fram, og det kommer til å bli humper på den veien. For å lykkes så må vi både med mottak og integrering dimensjonere, tilpasse mange av de ordningene og tjenestene vi har, som kommer til å se helt annerledes ut nå enn de gjorde før krigen kom. Vi vil derfor neste fredag fremme for Stortinget et forslag om ekstraordinære bevilgninger som gjør det mulig å ruste oss for den oppgaven. Vi vil også måtte tilpasse de ordningene som er til den situasjonen vi står i. Vi skal ta imot flere flyktninger enn noen gang. Vi kan ikke gjøre det akkurat slik vi har gjort det frem til i dag. Det kan bety at det ikke vil være mulig å oppfylle alle de rettighetene en flyktning har i dag med en gang. Det meste vi har hatt på ett år er 15 000. Nå planlegger vi altså for det dobbelte, og det normale er 5 000. Igjen for å understreke omfanget av dette. For eksempel, et område hvor vi må kunne se med nye øyne, det er om personell med rett kompetanse, boliger som tilfredsstiller alle krav, eller tidsfrister i ulike velferdstjenester, om det kan stå seg. Og vi må tilpasse litt, være mer fleksible. For eksempel plan og bygg i forhold til hvordan man skal etablere et boligmottak, ikke nødvendigvis alle de reglene som gjelder for et vanlig bygg i Norge. Det meste, beste må ikke bli det godes fiende. Det er trygt opphold på nøkternt vis vi skal sikre. Alle departementer går gjennom sine regelverk og vurderer hvilke justeringer de må gjøre. Vi tar sikte på å sende forslagene til lovendringer ut på en samlet høring før påske, og fremme forslagene for Stortinget i slutten av april. Her arbeides det hurtig, men det må også arbeides grundig. For å klare den store oppgaven vi nå har fått, og som er uten historisk sidestykke, så må vi engasjere hele samfunnet. Deg og meg, kommunen, naboen, alle blir berørt. Helt sentralt er at vi skal gjøre dette på lag med og sammen med kommunene. Det er i kommunene vi bor og lever livene våre, og de står i førstelinjen når flyktningene skal få et sted å bo og leve. Og la meg si på vegne av oss som står her og regjeringen, jeg skjønner godt at i noen kommuner har vært frustrasjon over dårlig informasjon, koordinering, involvering, når man ikke vet hvor mange som kommer, når de kommer, hvor lenge de skal bli, eller hva det vil koste kommunen. Men det er en del av oppgaven. Disse svarene har vi ikke alle fra dag igjen, og vi må planlegge deretter. Den er ekstraordinær, denne situasjonen, og vi jobber på spreng for å kunne løse utfordringene og gi så gode svar vi bare kan. Men la det være klart, vi kommer til å stille opp med og for kommunene som skal bosette flyktninger. Og her er noen konkrete punkter som jeg vet kommunene skjønner når jeg sier det. Vi vil foreslå å styrke skjønnstilskuddet slik at kommuner som oppretter mottak får økonomisk støtte til det. Vi vil videreføre de tilskuddene kommunene kjenner fra før som integreringstilskuddet. Det er per person som bosetter seg. Og vi vil foreslå en konkret kompensasjon til kommunene per plass som ikke blir brukt. Og hva mener jeg med det? Jo, nå planlegger vi for et nytt tall vi har satt, og så kan det tallet bli oppfylt, det kan bli overoppfylt, eller det kan ikke bli nådd. Og en kommune skal ikke straffes for å ha gjort en tilretteleggelse for en plass som ikke blir brukt, da skal vi stille opp og gi en kompensasjon for det. Kort sagt, vi skal være der for kommunene. Så skal vi også gjøre det sammen med arbeidslivet. Veldig mange av de som kommer fra Ukraina kan gå ut i arbeid nær sagt fra dag én. De vil ønske det, det er bra for dem, det er bra for samfunnet, og det er den beste integreringen. Også i denne sammenhengen så er arbeid til alle jobb nummer én. Vi vil lage et hurtigspor i introduksjonsprogrammet for flyktninger, som arbeids- og inkluderingsministeren vil snakke mer om. Så det er viktig å understreke dette, så alle har hørt det i Norge. De som kommer har allerede i dag muligheten til å gå rett ut i jobb dersom de får en jobb. Jeg ser allerede nå at arbeidsgivere søker etter jobber. Det er ledige jobber i Norge. Sånn sett er dette, ligger dette ganske godt til rette. Jeg så Schibsted har ute en annonse der de søker etter ukrainere med tech-kompetanse. Og jeg håper at mange tenker på samme måten. Og det samme med partene i arbeidslivet, så skal vi sørge for at dette skjer på en skikkelig måte og i overensstemmelse med reglene i arbeidslivet. Vi vil ikke ha sosial dumping.
at sårbare flyktninger kommer og underbyr det som er standardene ute i det norske arbeidslivet. Dette er ikke veien inn til at dette skal fungere godt. Jeg takker LO og NHO, viktige parter, som allerede nå tar tak i dette og setter en standard, og det må vi slutte opp på. Kommunene, arbeidslivet, og la meg nevne for det tredje, frivilligheten. Vi må nå alle forberede oss på at vi får en ny nabo, kan få det, en ny klassekammerat for ungene våre, en ny spiller på fotballaget, det kan være lilleputt, smågutt, jente, eliteserielag, hva vet jeg. Vi kommer til å få folk i nærmiljøet, en kollega fra Ukraina. Da er de frivillige organisasjonene utrolig viktige for oss. Sånn som de er lim i lokalsamfunnet. De kan gjøre en viktig jobb med å organisere og kanalisere det engasjementet vi ser ute i alle landets lokalsamfunn. Jeg så det på det korte besøket i Moss, hvor mye kreativitet det kom fra frivilligheten til å skape aktivitet og tilhørighet og trygghet for de menneskene som kommer og som har opplevet fryktelig krig på veien. Regjeringen skal bidra med støtte for å styrke frivillighetens mulighet til å stille opp, til å skaffe lokaler, skaffe idrettsutstyr og instrumenter, for eksempel, til å gi norsk trening og engelsk trening, spre informasjon om mulighetene til å delta i aktiviteter, og til å få med alle unger, sørge for at de kan få nye venner og gjøre dem til en del av vårt fellesskap. Så la meg si til slutt, vi har stått på denne talerstolen i et par andre sammenhenger nå, og etter to år med pandemi så er det tungt for mange å oppleve at de nå møter en ny krise. Det kan vi velge å se på som litt utmattende, men vi kan også velge å si at vi klarte den krisen ved at vi stilte opp sammen, at det var en stor kraft og tillit i det norske samfunnet til å møte en utfordring som vi visste vi måtte møte sammen. Tar vi en vær for oss, så blir det dårligere svar. Det blir nytt press på knappe ressurser og store nye oppgaver for kommunene, offentlige velferdstjenester, skole, helse og så videre, og arbeidsliv. Men dere, det er ikke noe alternativ til å møte dette med troen på at vi kan klare det, vise den beste siden av oss selv. Norge er et godt og trygt land å leve i. Vi blir minnet om det når vi ser bildene fra Ukraina. Nå kan vi vise det, og jeg mener det gir motivasjon til å gå løs på den oppgaven vi nå står overfor. Det var noen linjer fra et brev som gjorde inntrykk fra meg. Vi har alle tre møtt mange av disse menneskene når de har kommet til Norge, hvor fort de egentlig opplever at nå er de et sted hvor de skal forsøke å leve vanlig liv. Og det var en ukrainsk kvinne som leverte et brev på Scandic på Gardermoen, der hun skrev at vår familie vil takke norske myndigheter, Frivillighetsforeningen og alle ansatte. Vi er takknemlige for at dere tok imot oss og fant ly i ditt land mot fare og frykt. I Ukraina opplevde vi og barna våre gru, men i huset ditt er det fred. Det er et utsagn som jo gir en takknemlighet for at de har funnet den freden i Norge. Mange skal finne den andre steder. Det er ingen tvil at det kommer til å komme noen tøffe runder ned i bakken på dette. Vi kommer til å møte utfordringer, men når vi står her i dag og sier at dette skal vi klare sammen, så håper jeg det er en invitasjon vi får alle i Norge med på. Og da gir jeg ordet til arbeids- og inkluderingsministeren. Takk for det, statsminister. Og ute i kommunene så er arbeidet allerede i gang. Og jeg er glad for at så mange kommuner nå strekker seg langt for å bistå. IMDi har anmodet kommunene om å bosette 35 000 flyktninger, og fristen for å melde tilbake på dette, det er 31. mars. Og jeg oppfordrer kommunene sterkt om å strekke seg langt, så langt de kan, for å følge denne anmodningen. Og regjeringen vil nå se på også hvordan vi kan legge til rette for at dette blir mulig for kommunene å gjennomføre på en god måte. Fordi at vi vet at dette blir krevende, vi vil oppleve økt press på kommunale tjenester, og det blir utfordrende å skaffe nok boliger med dagens krav på kort varsel. Mange kommuner vil slite med å ha nok personell og undervisningsmateriell for å tilby barn og unge tilbud i skole og barnehage som er i tråd med regelverket vårt. For eksempel med krav om tospråklig opplæring og morsmålsundervisning. Og helse- og omsorgstjenestene vil også oppleve økt press, og det kan bli vanskelig å oppfølge alle kvalitetskrav for institusjoner og omsorgssentre når vi skal ta imot mange som trenger hjelp på kort tid.
Men som statsministeren sier, vi må ikke la dette komme i veien for å bistå de som nå trenger hjelp. Regjeringen vil se på hvordan vi kan justere regelverket, så det blir praktisk mulig for kommunene å ta imot og bosette de som nå kommer. Og kommuner som bosetter flyktninger, de får særskilte tilskudd fra staten. Først og fremst integreringstilskudd, som en fast sum per bosatt flyktning. Og siden anslagene på hvor mange som kommer er usikre, så har mange kommuner meldt tilbake en bekymring for å bygge opp kapasitet som kanskje viser seg å ikke bli benyttet likevel. Og noen har også erfaringer med at dette har skjedd før. Og derfor så foreslår regjeringen en ekstra tilskuddsordning, hvor kommunene får utbetalt 50 000 kroner i kompensasjon for hver plass de er anmodet om og har stilt til rådighet, men som ikke blir benyttet. For eksempel, hvis en kommune er anmodet om å ta imot 100 flyktninger og bygge opp kapasitet for dette, og så viser det seg at det kun kommer 50 flyktninger, ja, da får den kommunen et ekstra tilskudd på 50 ganger 50 000 kroner, altså 2,5 millioner. Og jeg håper at dette vil gjøre det enklere for kommunene å bygge opp kapasitet i henhold til anmodningen de har fått fra IMDi, og jeg forstår godt at kommunene etterspør mer forutsigbarhet, og jeg håper at dette bidrar til akkurat det. Vi vil at flyktningene skal raskere kunne komme seg i arbeid, eller hensiktsmessig kvalifisering, opplæring og utdanning. Og vi jobber nå med en veileder til kommunene for å sikre at de som har mulighet og ønske om det, kan komme direkte ut i arbeid når de er bosatt. Kunnskapsdepartementet er også allerede i gang med å legge til rette for at flyktninger fra Ukraina kan gå raskt inn i høyere utdanning og høyere yrkesfaglig utdanning. Og etter at flyktningene er bosatt i en kommune, så er det viktig at både barn, unge og voksne får en mest mulig aktiv og meningsfull hverdag i sine nye lokalsamfunn. De trenger fritidsaktiviteter, møteplasser og aktivitetstilbud, og her spiller frivillige organisasjoner en helt avgjørende rolle. Og derfor ser vi også på hvordan vi kan styrke bevilgningene til frivillige organisasjoners arbeid med fritidsaktiviteter, møteplasser og tilbud som bidrar til inkludering og integrering av flyktninger fra Ukraina. Og håpet er jo at disse pengene da raskt vil kunne fordeles gjennom eksisterende ordninger til for eksempel idrettslag, skolekorps og andre frivillige lag og aktiviteter. Tiden som kommer, den vil kreve mye av oss, men med en felles innsats så er jeg sikker på at vi skal klare å stille opp for de som nå trenger det. Takk. Da gir jeg ord til justis- og beredskapsministeren. Takk. Per i dag har det kommet rundt 5 000 ukrainske flyktninger som er registrert i Norge. I tillegg til det har det kommet et ukjent antall som bor privat, er på visumfrihet eller enda ikke har registrert seg. I tillegg til de som kommer hit på egen hånd har regjeringen besluttet at vi skal hente 5250 ukrainske flyktninger også. De første flyktningene vi har hentet kom til Norge på mandag som var, altså 21. mars. De siste ukene har regjeringen jobbet intenst for å rigge Norge for å motta et stort antall flyktninger. På veldig kort tid har de inngått kontrakter om over 13 000 mottaksplasser, og i disse dager så inngås det også løpende kontrakter om flere plasser i både kommunal, privat og ideell regi. Regjeringen vil også nå gå til Stortinget og be om en fullmakt på inntil 5 milliarder kroner for å anskaffe flere mottaksplasser, slik at vi sikrer at vi har nok beredskap for et voksende flyktningkrise fremover. For å søke om midlertidig kollektiv beskyttelse, som statsministeren snakket om, så må flyktningene registrere seg. Etter asylkrisen i 2015 ble kapasiteten på både mottak og registrering bygget ned, og registreringen ble sentralisert til rådet. Det er et system som ikke har vært dimensjonert for det store antallet flyktninger vi ser etter Russlands invasjon i Ukraina, selv om det har vært noe beredskap for økte ankomster. Nå forstår jeg at det er mange som er frustrert over at det er ventetid på registrering og at ting tar noe tid. På svært kort tid så har politiet gjort mye for å bedre situasjonen. Det har blitt opprettet 18 registreringssteder i 8 politidistrikt, og politiet jobber intensivt med å få opp kapasiteten ytterligere. Som politidirektøren orienterte om i går, så er det omdisponert et betydelig antall stillinger til politiets utlendingsenhet. Personell har blitt opplært, og tekniske løsninger har kommet på plass.
Og det også omdisponert 50 millioner kroner til politidistriktene for å styrke deres evne til å håndtere migrationssituationen. Politiet forventer at registreringen vil gå raskere fremover, og det vi alle veldig opptatt av at det skal gjøre. Men det også viktig at vi har kontroll og kvalitet i den ID-kontrollen vi skal foreta av flyktningene som registrerer seg hos oss. Politiet kjent med at organiserte kriminelle nettverk i Europa formidler ekte ID-dokumenter til tredjelandsborgere som illegalt vil reise inn i Schengen-området. Politiet vet også fra tidligere erfaring med store migrasjonsstrømmer at enkelte utnytter situasjonen til å tilegne seg oppholdstillatelser på uriktig grunnlag. UDI effektiviserer nå saksbehandlingen av asylsøkere fra Ukraina ved å fatte vedtak med en automatisert løsning. Det betyr at dette vil gå raskere, og når vedtaket fattet, da kan vi raskt få bosatt flyktningene. Alle kommuner som har asylmottak får tilskudd som dekker de gjennomsnittlige merkostnadene som følger av å ha et asylmottak i kommunen. Utgifter kan likevel variere betydelig mellom vertskommuner. For å fange opp vertskommuner som i inneværende år har spesielt høye utgifter, så foreslår regjeringen å øke skjønnstilskuddet. Regjeringen legger beredskapsplaner for å forberede Norge på 10.000-vis av flyktninger. Dersom det skulle komme 100.000 flyktninger hit, så det like mange mennesker som det bor i Bodø, Lillehammer og Elverum til sammen. Hvis det kommer flere 10.000-vis av flyktninger, så vil det legge press på tjenestene vi kan levere, og det vil kreve tilpasninger og endringer eller forenklinger i regelverket. Som statsministeren var inne på, så vil Justis- og beredskapsdepartementet derfor i april legge fram en samlet proposisjon for Stortinget med forslag til lovendringer på alle de områdene hvor vi mener det viktig å ha mulighet til å tilpasse regelverket i situasjoner hvor vi får fra 35 000 opp til 100 000 flyktninger. Til slutt så vil jeg si litt om en utfordring regjeringen ser svært alvorlig på i den situasjonen vi nå ser i Europa. Det risikoen for menneskehandel. Politiet kjent med at personer som tidligere anmeldt eller dømt for seksuelle overgrep mot barn, de siste ukene har engasjert seg i frivillighetsarbeid knyttet til å transportere flyktninger, deriblant barn og unge. Politiet har forsterket overvåkning og etterretning på grensene. Regjeringen følger situasjonen tett, og vi vurderer fortløpende om det behov for å innføre grensekontroll. PST og Kripos til stede ved ankomstsenteret på Råde, og de enkelte politidistriktene rundt i landet også kjent med dette og følger nøye med. Og så det viktig at også vi har med oss kommunene i arbeidet for å bekjempe menneskehandel og forebygge at den sårbare flyktningssituasjonen vi nå ser kan utnyttes. Derfor vil også Barne-, Ungdoms- og familiedirektoratet sammen med Politidirektoratet og Utlendingsdirektoratet gå ut med informasjon til kommunene om hvordan de skal forholde seg til disse utfordringene, og vi vil utarbeide en strategi mot menneskehandel. Da går vi over til spørsmål i plenum, og da det VG som først ut, og jeg ber om at hver redaksjon begrenser seg til to spørsmål. Kan du bruke mikrofonen der nede? Jeg glemte å si. Og etter VG så det NRK sin tur, så kan dere gjøre dere klare. Innom et mottak når de allerede registrert og kommunene sier at de klare til å ta imot dem nå og barna bør komme så raskt som mulig i skolen ifølge NOAS? Nei, de må ikke det, men de må registrere seg for at en flyktning skal få innvilget kollektiv midlertidig beskyttelse. Så må de registrere seg. Det viktig for at vi også da kan kunne overføre dem til den kommunen de i, og det gjøres da et avtale mellom kommunen og IMDi, slik at barnet kan komme seg raskt i skole og voksne kan begynne å arbeide. Så hvis de registrert i rådet, så kan de egentlig gå direkte til en kommune? Det må avtales, og det jo fordi at det viktig for kommunen å vite at de har det antallet som de skal ha og har kapasitet til å ta imot. Men de må ta kontakt med kommunen sin. Og de kan komme i arbeid fra dag 1? Ja. Takk. Da det NRK, og deretter kan Dagbladet gjøre seg klar.
Line Tomter, NRK her. Dere snakker om en ekstraordinær bevilgning, men I hvilken grad er det tema å ta penger fra andre budsjetter, og I så fall hvilke budsjetter? Nå gjør vi klar til å kunne løse disse oppgavene, og så kommer vi tilbake til det. Dette er en ekstraordinær bevilgning for å kunne gjøre det vi skal gjøre I april og mai. Så har vi det som heter revidert budsjett, som kommer gjennomgang av statsbudsjettet midtveis I året, og da skal vi gi gode svar på det. Men det vi gjør nå en ekstraordinær bevilgning som gjør det mulig å sette I gang de tiltakene som uten at vi tar det fra andre formål. Men det et tema for eksempel å bruke av bistandsbudsjettet? Altså det jo slik at første års flyktninger I en slik situasjon kan regnes som det vi kaller bistandsgodkjente penger, da, for å si det på godt norsk. Men vi har ikke konkludert hvordan det skal skje når vi gjør opp regnskapene våre. Nå har vi lagt vekt på at vi kommer fort I gang og har de ressursene som skal til for at vi får både mottak og bosetting. Det enighet om dette I regjeringen, at det kan eventuelt brukes av bistandsbudsjettet? Det det enighet om, ja. Slik det alltid har vært I Norge ved slike tilfeller, tidligere år. Jeg får vel ikke flere. Nei, da det Dagbladet og deretter Nettavisen. Det henger litt sammen med det foregående spørsmålet. Det altså snakk om 35 000, og dere forbereder oss på opp mot 100 000. Det gjort noen kostnadsberegning på hvor mye dette vil koste totalt for den norske stat? Nei, en total regnskap av et tall. Altså det noe med brøken her. Vi har ikke det totale antallet det kommer til å bli. Dette skal jo være trygt opphold, men det skal jo være på nøkternt vis. Vi må sørge for at vi kommer I gang, og at de mulighetene til å leve et fullverdig liv I Norge lagt til rette for de ulike generasjonene som Men her det jo også slik at vi får mennesker som kommer til Norge I arbeidsforalder, som vi kunne ønske å arbeide, og så bidra til det norske samfunnet. Og derfor dette med å komme raskt I gang med arbeid, ligger veldig godt til rette for veldig mange av de som kommer fra Ukraina. Men et sluttregnskap på dette rett og slett ikke mulig å trekke opp nå. Det altså noe kollektiv beskyttelse som gjelder, og som nevnt, det har vært anslått opp mot 100 000. Finnes det noen smertegrenser for hvor mange Norge kan ta imot, eller går det til uendelig? La meg si at det vi har gjort på råd fra UDI jo da planlegge for 35 000, som arbeids- og inkluderingsministeren sier, det det kommunene nå jobber ut fra. Når jeg har sagt 100 000, så jo det for å si at med den situasjonen som så det uavklart. Og da må vi tenke gjennom hva som skal til hvis noe slikt skulle skje. Og vi har ikke I dag sagt at det et sted så lukker Norge dørene. Og det opplever jeg at det ingen land rundt som har gjort. Som sagt så jo de landene som langt dårligere stilt enn oss, tar jo imot mange, mange, mange flere slik situasjonen nå. Og det var jo en av grunnene også til at vi tok en beslutning om å svare på Moldovas henvendelse, for de et land med spesielt, som spesielt utsatt og med lite ressurser, og hvor Norge og andre land har stilt opp for å avlaste dem. Nettavisen og deretter NTB. Mari Torres I Nettavisen. Støre, du nevnte I dag tidlig etter NATO-møtet I går at Norge har fått henvendelser om å se på muligheten for å sende mer militært utstyr til Ukraina. Og da sa du til NRK at dette tar regjeringen en løpende vurdering på. I en krig så skjer jo ting nærmest fra sekund til sekund. Hvor lang tid trenger regjeringen på å bestemme seg? Jeg sier det samme til deg som til NRK, det tar vi til løpende vurdering. Og karakteren av det spørsmålet tilsier at det det som svaret du får. Men hvilke faktorer for eller imot det for at Norge skal sende mer enn det de har sendt allerede? Det basert på hva som situasjonen, hva Norge normalt og naturlig kan bidra med, og hva andre nærtstående land bidrar med. Og så spørsmål til justis- og beredskapsministeren. Du var innom at politiet øker overvåkningen og etterretningen, men du nevnte fortsatt at grensekontroll det noe dere trenger mer tid på å se på. Hva det som egentlig taler for at dere trenger mer tid, når dette har blitt spurt om allerede siden forrige uke? Hva det dere trenger å tenke på? Ja, vi vurderer fortløpende om grensekontroll et
hensiktsmessig tiltak i den situasjonen vi står i, og vi mener per nå at det ikke er riktig å innføre grensekontroll, men det kan bli aktuelt, og det kan også bli aktuelt på kort varsel hvis situasjonen endrer seg raskt. Vi må se på hvordan vi skal bruke de samlede ressursene vi har til rådighet, og også disponere politiets ressurser best mulig for å klare å følge med på migrasjonsstrømmen, bekjempe menneskehandel, som dessverre er et problem i denne sammenhengen, og også sørge for at vi ikke får personer til Norge som vil oss vondt eller ikke bør være her. Men hva det som må endres raskt for at dere kan se på en avgjørelsen raskere? Ja, det handler om hvordan situasjonen utvikler seg fremover, og hvis det eskalerer eller kommer nye forhold til som gjør at vi har en endret situasjon, så vil grensekontroll kunne være aktuelt å innføre på kort varsel. Takk. Da det NTB, og deretter TV2. Hei, Kenneth Haug, NTB. Først et spørsmål til justisministeren. Selv i rådet der politiet har god erfaring med å registrere flyktninger og kjenne systemene inn og ut, så tar det jo lang tid å få registrert hver eneste flyktning. Og jeg snakket med en asylmottaksleder her om dagen som mente at det kom to nye flyktninger for hver som ble registrert. Det aktuelt å forenkle selve registreringsprosessen og for eksempel hvor mange systemer man skal registrere folk i for å få mer fortgang i arbeidet? Det gjort. Politiet har forenklet registreringsprosessen til et minimum av opplysninger for at det skal gå fortest mulig. Og det jo et av de tiltakene som gjør at det nå går raskere å registrere enn det gjorde noe tidligere. Så må vi ha med oss at før krigen i Ukraina brøt ut, så var Nasjonalt ankomstsenter et sted hvor det kom under 50 personer i uka, mens det nå kommer flere hundre om dagen. Så her har politiet måttet stille seg veldig raskt om. Han har fått på plass mer teknisk utstyr, mer personell, trent opp mer personell, og fått mye mer kapasitet på den måten. Og vi jobber fortsatt også med å få opp kapasiteten enda mer med å ta i bruk flere lokasjoner. Så til statsministeren, så lurer jeg på om du kan fortelle mer om hvordan en eventuell prosess, dersom man går inn for å gi forsvarsmateriell til Ukraina, hvordan en slik prosess vil da gå videre? Jeg har ikke noen ytterligere kommentarer å gi til det enn jeg ga i sted. Takk. Da det TV2 og deretter NTV. Ja, nå det jo faktisk bevilget og brukt milliardbeløp på rådet for at rådet skulle stå klart til en ny flyktningstrøm. Likevel så ser vi at det køer og bare halvparten registrert. Og man har sett den situasjonen i Ukraina, hvordan kunne man da komme så bakpå på registrering? Og kan man nå være sikker på at det satt på riktige folk og mange nok folk til at det blir fart på registreringen, at det ikke blir en stopper for at folk får oppholdstillatelse og jobb og blir integrert? Politiet forventer at registreringen vil gå raskere fremover, og vi ser jo også at tempoet allerede økt. Og samtidig så må vi være ærlige på at det vil nok være noe ventetid på registrering. Den krisen vi ser nå, det ifølge FNs høykommissær den raskest voksende flyktningkrisen etter 2. verdenskrig. Og hvis vi skulle hatt beredskap for det i Norge, i en normal situasjon, så ville det ha vært veldig, veldig kostbart. Så selv om det har vært noe beredskap på mottakskapasitet og registrering av flyktninger, så har det ikke vært nok til å møte denne situasjonen. Og derfor gikk regjeringen i gang med en gang med å få oppskalert mottakskapasiteten, få på plass mer personell og utstyr til registrering. Støre, du sier at det ikke er satt noen grense for når man stenger døren for flyktninger, og at nabolandene tar imot millioner. Betyr det at Norge for eksempel kan ta imot 200 000? Det er egentlig ikke mulig å spekulere på det. Jeg tror det er lite sannsynlig. Men vi må ta utgangspunkt. Unnskyld? Du vil ikke utelukke det? Jeg vil ikke inngi meg på noen spekulasjon om det. Jeg mener vi har sagt tydelig fra, basert på råd fra de fagmyndighetene som vant til å lese dette, følger med på det, i kontakt med internasjonale kollegaer, at vi skal planlegge for 35 000 samlet sett. Det 7 ganger flere enn de vi normalt har, en formidabel oppgave. Gitt situasjonen, gitt katastrofen, som jeg igjen må understreke vi ikke har sett siden 2. verdenskrig, så har vi løftet perspektiv og sagt at vi kan måtte ta imot mange fler. Jeg sa i min redegjørelse, da må vi kanskje gjøre ting på
ganske andre måter. Jeg har snakket om telt, haller, den type ting for å gi folk den tryggheten som er. Og da gir det egentlig ikke mening å spekulere ut over det. Det vil i seg selv være en formidabel utfordring, men gitt det vi står overfor nå, så velger jeg å tro at det er noe vi skal klare. Da det NTV, og til slutt P4. Det et spørsmål til Støre. Støre, du sa at alle departementene at behov, behovet for justering i sine regelverk. Hva slags justering i regelverk skal gjøre? Ja, det betyr at de går igjennom helheten av hva de ansvarer for, hva underliggende etater ansvarer for. Men hvis jeg skal ta to eksempler, så har du altså plan- og bygningsloven setter jo en rekke standarder til hvordan vi bygger i Norge og innretter for ulike aktivitet. Og det å skaffe nok boliger som lever opp til en standard vi mener er akseptabel, det et eksempel på området hvor vi både må kunne gjøre unntak og kunne gjøre endringer. Og så har vi noe som viktig for barn og unge, opplæringsloven. Den sier noe om at elevene skal ha et fullverdig opplæringstilbud innen en måned, med morsmålsopplæring og tospråklig opplæring. Det jo helt åpenbart av de tingene vi må se på nå, fordi rettighetene blir det vanskelig å kunne oppfylle. Vi har ikke noe kapasitet på ukrainsk til å kunne innrette dette. Jeg tror heller ikke at det kommer folk fra Ukraina som sier at det forventer de. Men det å legge til rette for at de har kunnet komme i skole og barnehage, det bra for den psykiske helsen, det bra for å komme inn i samfunnet. Barns deltakelse den viktigste faktoren for at foreldre blir integrert sammen med arbeid. Så det et utgangspunkt her. Det har jo vært stått i mediene at vi har om lag 15 autoriserte tolker på ukrainsk i Norge. Det sier seg selv. Det jo ikke nok for å dekke behovet for å tolke og oversette. Men det mye vi kan gjøre på improvisasjon. Blant annet kommer det jo mennesker nå som kan ukrainsk og kan engelsk, og vi kan da lave de nødvendige koblingene for å få det til. Men da kan vi ikke la et regelverk som utviklet for et Norge i normal situasjon bli en tvangstrøye, og det tror jeg alle kommer til å forstå. Takk for det. Da det P4, vær så god. Petter Udland, P4. Jeg vil gjerne be deg utdype litt det siste du var inne på der, den språkutfordringen, særlig i skoleverket. Vi identifiserer jo problemet, Støre, men hva løsningen? Hvordan jobber dere med å få dette til? Nei, altså for det første, så slik som kunnskapsminister Tonje Brenna har sagt, så har hennes kontakt med Skole-Norge, kommunene og fylkeskommunene, overbevist henne om at de har en kraft til å kunne møte dette med god tilpasning. Jeg tenker at det å få, vi har jo erfaring med introduksjonsklasser på vei til full deltakelse. Vi har tatt det standpunktet at det å tenke seg at vi skal nå ha en rekke ukrainske klasser rundt om i Skole-Norge, det ikke veien til integrering. Men at vi må her finne fleksible løsninger hvor noe kanskje må gjøres med de ukrainske barna sammen i gruppe, og noe integrert med de norske barna. Her tenker jeg at vi må finne gode, fleksible veier, litt opp til skolene, og litt opp til den veiledningen de får fra skolemyndighetene. Og så det jo sånn at i det du begynner i skolen med nytt språk, så går det ganske fort til at det begynner å kunne virke. Og her får vi igjen bruke de kreftene som jeg antar jo det også at en god del av de som kommer nå, det jo mye kvinner med barn, kvinner uten barn, så det også mange med pedagogisk erfaring, altså med lærere skoleerfaring fra Ukraina. Det åpenbart at kommunene vil finne en ressurs i det. Så bare til slutt, for dere har jo pekt på at dere ikke kunne ha denne stående beredskapen for å håndtere dette her, men har dere hatt konkrete planer for hvordan dere skulle skalere opp, eller improviserer dere dere nå, slik situasjonen blitt? UDI og de andre utlendingsmyndighetene, de har mye erfaring og gode systemer å putte dette inn i, som vi kan skalere opp. Så vi bruker de planene og systemene vi hadde fra før. For eksempel når vi anskaffer mottaksplasser, så bruker vi anbudsrunder. Vi opererer på den måten. Men det å ha stående beredskap for å kunne huse mange ti tusenvis av mennesker i en tid hvor Norge har hatt få tusen ankomster i løpet av et år, det ville ha vært veldig dyrt. Og derfor så var det viktig å handle raskt når krigen først brøt ut. Takk. Da
Da denne fellesseansen over, og vi går over til en-til-en-intervjuer.